Hva er det vi mennesker trenger aller mest? Det åpenbare svaret som kommer til deg er kjærlighet, omsorg, blitt tatt vare på. Og i forsøk på å være der for andre, så prøver vi å ta vare på de rundt oss. Det er et naturlig ønske om å gi, som alle i en eller annen forstand bærer med oss. Uten unntak så vil vi føle oss bra når vi gir til andre. Så vi har veldig mange grunner til å gi, fordi vi har, den grunnen at vi ønsker å gi. Og vi har veldig mange mønstre i oppdragelsen vår som handler om at vi kanskje føler at vi må leve opp til noe. Vi må gi sånn og sånn av oss selv, passe inn i dette systemet, i disse forventningene av oss, hva vi skal være, for å få kjærlighet tilbake. For vi trenger kjærlighet, vi trenger omsorg. Så når vi vokser opp da, og blir voksne mennesker, så prøver vi fortsatt å leve ut disse reglene som vi har med oss fra barndommen, om at vi må være så og så snille, så og så greie, så og så fornuftige, så og så bra, for å få kjærlighet. Så vi fokuserer all vår energi på ytre omstendigheter og passer inn på å please folk egentlig, og leve opp til forventninger. Og ikke gjøre noe uforutsett, noe gærent. Men hvem er det som vi glemmer i det regnestykket? Det vi glemmer i det regnestykket er den kjærligheten til oss selv. Når var sist du ga deg selv den kjærligheten? Når var sist du tok en pust i bakken og stoppet opp og tok hensyn til deg selv, hva det jeg trenger i dette øyeblikket? Kanskje det ikke er noen av de fornuftige tingene som du burde ha gjort for at det ikke skal bli bråk fra de rundt deg. Kanskje det du trenger er å ta en pause, være litt for deg selv, være alene. Kanskje det er å gå en tur. Kanskje det er å si nei til en eller annen avtale som du hadde tenkt. Uten at vi gjør det, så fortsetter vi å miste oss selv. Vi fortsetter å se utover etter å få den kjærligheten som vi desperat søker. Og jobber hardere og hardere. Kommer så lenger og lenger vekk fra der vi egentlig savner å være. Som er hjemme i oss selv. Og for å kunne det hele tatt gi noe til noen andre, så må du først ha gitt det til deg selv. Du må først være heil her. Du må kunne være med deg selv for å kunne gi andre det de trenger. Hvis ikke, så vil du bare være masete og klengete på folk for at du skal føle at du gir og gir og gir sånn at de skal bli fornøyde. Men da fra deres ståsted, så blir det jo en enorm slitsom energi som handler om at de trenger din bekreftelse for å få lov å ha det bra. Så hvis du blir den personen som blir needy fordi du ønsker så sterkt å gi, så vil du også jage folk vekk fra deg, og du vil aldri kunne få det tilbake, det du egentlig ønsker. For i den formelen, hvor du prøver å gi og gi og gi, så er det heller ikke plass til at du kan ta imot. Fordi den formelen er jo skapt med et utgangspunkt om at du trodde du måtte gjøre dette for å kunne ta imot. Men når du først kommer tilbake, da, er du da klar til å ta det? Er du klar til å ta imot det? Eller vil du da finne en eller annen grunn til at det ikke er greit, til at det ikke er godt nok, til at du ikke fortjener å ta imot den kjærligheten? Så en liten øvelse som du kan gjøre for deg selv, det er å sette deg godt til rette, beina er godt plantet i bakken, puste skikkelig med magen, lukke øynene, kjenne at du kommer til en rolig pust, fokusere på å være med pusten din. Når du har øynene lukket, så flytter du fokuset ditt fra hodet ned i kroppen, inn i hjertet. Og når du er der, så spør du deg selv, hva er det jeg trenger akkurat nå, som jeg ikke gir meg selv? Og bare vær litt med det spørsmålet, uten å lete etter noe svar, bare se hva som kommer opp.
Hvis du leter etter svar, og hvis du prøver å tenke ut noe smart, så er du allerede tilbake i hodet. Men hvis du bare lar deg få lov til å være der inne, kjenne på hva som kommer til deg, hva hjertet eller hva kroppen din ønsker å fortelle deg, så kommer det opp enkle, greie svar om hva du trenger å endre i livet ditt, hva du trenger å gi deg selv, og så videre. Og det med å kunne gi seg selv kjærlighet, bare det å få små glimps av det, har så ufattelig stor betydning. Hvis du bare gjør dette når du går på do, og bare setter deg der og bruker 3 minutter ekstra på å bare være med pusten din, og ikke forfølge disse tankene i hodet om hva du skulle ha gjort og ikke skulle ha gjort, og så videre. Bare en liten glimps av den opplevelsen med å være til stede med seg selv, vil gi deg mer kapasitet, mer rom, mer ro i løpet av dagen, fordi du er litt mer connectet til den du egentlig er. Alle tankene våre om ting og tang og hva som er riktig og galt, og så videre, de er egentlig tjeneren vår, som kan vise oss hvordan ting fungerer her ute, og gjør at vi tar valg, og hvordan ting henger sammen. Men vi har gjort det til mesteren. Vi har gjort tankene til mesteren. Men det er egentlig tjeneren. Mesteren bor her inne. Her er du. Ikke her. Og veien fra hodet til hjertet er kort, men kan være ufattelig vanskelig. Små glimps, små opplevelser av å være i hjertet, bringer deg gradvis nærmere og nærmere den tryggheten som du kan finne i deg selv. Og jo mer du opplever den tryggheten, jo enklere er det å være til stede med alt det som skjer her ute. Og alt det som skjer her ute trenger ikke å korrigeres og endres og fikses hele tiden. For det peker egentlig bare tilbake til ting her inne som kan vise deg nye lærdommer, nye innsikter, nye lekser som gjør at du kan vokse og bli mer heil. På andre siden av å møte sine egne følelser, sitt eget nærvær, så ligger det innsikt, kunnskap, visdom som gjør at du blir mer heil, og som gjør at du blir større, og gjør at du kan ha en annen opplevelse der ute og få nye erfaringer. Alle erfaringer der ute som repeterer seg selv, om igjen og om igjen og om igjen, i ny innpakning, prøver egentlig bare å vise deg akkurat det. At nå er det på tide at du lytter. Hvis du går ut i verden og tror at du kan noe fra før, uansett hvor fantastisk fint konsept du har om hvordan verden funker, hvis du opplever at det samme skjer igjen og igjen, så er det et lite hint om at det er noe du ikke er villig til å se. Jeg ønsker deg alt godt på din reise. Vi snakkes. Over.